studere brandmann Sam. Ingen så kjekk og stram. Overalt han kommer frem for å få deg sikkert hjem. Ja, alt det han kan. Brandmann Sam en ordentlig mann. Brandmann Sam, du kan stole på han. Stole på brandmann Sam. Brandmann Sam, den ildsprutende dragen. Sam, i dag skal du være ansvarlig for røykdykketreningen sammen med brandkvinne Phillips. Ja, sjef. Brandmannen Elvis skal bli medre når han er ferdig med å vaske de flotte bilene våre. Men jeg er allerede ferdig, stasjonsmester Steele. Ja, men de skal være helt rene og pene og glittrende. Men det er de, er det ikke, sjef? Nei, Elvis. Se på Jupiter. Det er litt skitt akkurat der, og litt der, og her fremme er den fortsatt veldig møkkete. Ja vel, sjef. Hallo, stasjonsmester Steele. Vel, jeg drar for å polere mitt lille favorittkjøretøy, Bessie. Ja vel, Ella. La oss gjøre oss klare for litt røykdykkertrening. Strålende, Sam. Så spennende. Mye mer spennende enn å vaske biler. Men jeg vil være kongen. Nei, jeg er kongen. Det er alltid jeg som er kongen når vi leker konger og slott. Og dronninger, Georg. Og dronninger, ja. Dette er den eneste hatten som er igjen. Jeg vet ikke engang hva det er for noe. Det er det modige riddere pleide å bruke, jo. Er ikke det den hatten moren din brukte i tante Hildes bryllup? Hva? Nei, klart ikke er det, Sara. Det er en modig ridderhatt. Ikke hør på henne, du, Jon. Hei, Bernd. Jeg vet hvor glad dere er å leke konger og slott. Så jeg har laget en drage. Åh, en råkul, ildsprutende drage. Da skal jeg være dragekongen. Ja, den er utrolig. Nei, det er den ikke. Den kan ikke fly, den er ikke grønn, og den kan ikke sprute ild heller. Jeg brukte ikke så veldig lang tid på den. Hva om jeg tar den med tilbake til stasjonen og finner noen flere deler, sånn at jeg kan lage den litt mer dragete? Jeg tror det er best at jeg blir med deg. Ja vel, Georg. Du kan hjelpe meg å bære den. Greit. Jeg må bare bli kvitt all denne gamle asken fra den forrige øvelsen før vi kan starte brannen. Ja vel, Sam. Ikke vær redd, Jupiter. Kjenner dere brannmann Sam? Ingen så kjekk og stram. Overalt han kommer frem for å få deg sikkert hjem. Ja, alt det han kan. Brandmann Sam en ordentlig mann. Brandmann Sam, du kan stole på han. Stole på brandmann Sam. Brandmann Sam. Grottene. Så, her er det alle sammen. Vi skal ikke bare gå oppover fjellet i dag, eller hva, barn? Nei, vi skal gå inn i det. Inn i grottene. Ha det gøy, da. Og husk nå, hold dere tett sammen. Det er regel nummer én under grottevandring. Jeg gleder meg skikkelig til vi er under bakken, Georg. Det er der flaggemusene lever. Flaggemus? Ingen fortalte meg at vi skulle se flaggemus. Flaggemus er veldig interessante. De er veldig skumle. Jeg har sett dem på film. Jeg har sett at de jager mennesker med flagrende vinger og flaggemusmagi. Nei, de gjør ikke det. De er fredelige skapninger som henger opp ned og spiser insekter. Æsj! Samme det. Det er dommedagsskapninger. Hvis du ser en, løp! Ekle flaksende vinger og spisse tenner. Ja, hvis jeg ser en, skal jeg utforske den så mye jeg klarer. Hallo, Gareth. Jobber du fortsatt med den gamle dresinen? Ja. Denne gamle greia her har ikke blitt brukt på nesten 100 år. Den pleide å kjøre inn og ut av de gamle gruvene med kull og gruveutstyr. Den gikk kun på menneskeskapt energi. Det virker som det kreves litt mer arbeid før den kan kjøre igjen. Skulle gjerne ha hjulpet deg, Gareth, men vi er nødt til å komme oss til stasjonen. Men jeg vet om en som kanskje er ledig nå.
Hallo, stasjonsmester Steel? Se, stalaktitter. En form for mineral som henger fra taket. Og hør nå, kan dere høre bekkene under bakken? Jeg har ikke sett én flaggemus. Bra, jeg vil ikke være i nærheten av sånn skummel flaggemus-magi. Flaggemus er ikke skumle eller magiske, Georg. Jo, det er de, Mandy. Alle vet jo at hvis en flaggemus flagrer med vingene nær deg, blir man en flaggemus. Er vi veldig langt inne i fjellet nå, Mus? Nei, det er noen tunneller som går mye dypere enn denne. Men noen av dem er farlige, ok? Hæ? Ja, så la oss dra tilbake til dagslyset. Hold dere tett samlet, alle sammen. Flott! Vi kommer oss ut herfra før jeg blir flakset på. Kjenner dere Brannmann Sam? Ingen er så kjekk og stram. Overalt han kommer frem for å få deg sikkert hjem. Ja, alt det han kan. Brannmann Sam er en aldri mann. Brannmann Sam, du kan stole på han. Stole på Brannmann Sam. Brannmann Sam. Spionfilmen. Overgi deg, Jim Pond! Internasjonal superspion! Jeg kommer aldri til å overgi meg! Så gjør klar for farlige ting! Farlige ting er mellomnavnet mitt. Og takk. Så bruker vi vanngeværet. Er du klar, stuntmann? Hvorfor må jeg være stuntmannen din, Georg? Fordi Sara og jeg sa nei. Forrige gang vi gjorde farlige stunts i en av filmene til Georg, ble vi jaget nedover et fjell på grunn av snøskred. Det var da ingenting i forhold til denne. Dette kommer til å bli den mest spektakulære spionfilmen noen gang. Er du klar, Jon? Jeg vil ikke få vann på meg. Vær så god! Jon! Du er den verste stuntmannen i verden! Finnes stasjonsmester Steels bartekam? Gjort. Fikse den ødelagte vasken som Mikkel øda da han fikset det ødelagte kjøleskapet? Gjort. Vel, Penny, virker som vi ble ferdig med oppgavene våre tidlig i dag. Skal vi legge bena på bordet og se hva som er på TV, Sam? Høres bra ut. Det går en matiné med Hollywood-kjekkassen Ryan McChinna. Hva skjer da, snuppa mi? Er han ikke fantastisk? Jo, fantastisk. På plass, alle sammen! På tide å filme den spektakulære skihopsen! Er du klar, Jon? Hva skulle jeg gjøre igjen? Det er enkelt! Du skal bare kjøre opp på den rampen, hoppe forbi det fjellet og lande trygt på madrassen. Men jeg vil ikke hoppe! Vær så god! Kjenner dere Brannmann Sam? Ingen er så kjekk og stram. Overalt han kommer frem for å få deg sikkert hjem. Ja, alt det han kan. Brannmann Sam er en aldri mann. Brannmann Sam, du kan stole på han. Stole på Brannmann Sam. Brannmann Sam. Hockeybanen. Vi må bli ferdig med å strø før det blir helt mørkt. Det har blitt veldig glatt nå. Pass opp, Trevor. Det er ikke bare meg, Sam. Alle sammen sklir rundt i dag. Ikke vær redd, Trevor. Denne strøingen skal nok fikse det. Takk, Sam. Jeg håper at når vi er ferdig med å strø, så er det ingen gater igjen som er glatte. Dette kommer til å bli det glatteste og mest sklivennlige området i hele Pontypandy. hallo, Sam! Liker du den nye isbanen?
Jeg fikk ideen fra internettet. Det er ganske kult. Ja, jeg dekket banen i en presenning, og så oversvømte jeg den med hageslangen min. Er det der et aggregat? Det er det, ja. Den skal produsere strøm til flombelysningen, så Mandy og barna kan spille ishockey her senere. Ishockey? Dette vil bli en fantastisk sportsarena. Ikke glem hjelmene deres, alle sammen. Jeg har ikke lyst til å bandasjere noen i dag. Takk, mamma. Ah, hvor er Georg? Han skal liksom være på laget mitt. Bare slapp av, Derek. Vi kommer aldri til å vinne hvis du er for sen. Jo, det gjør vi. Jeg har nemlig et hemmelig våpen. Si hallo til Pengi, superpingvinen. Georg, det er sånne små barn bruker til å lære å stå på skøyter. Nei, det er det ikke, Derek. Det er et hemmelig våpen. Jeg pleide å ha en sånn da jeg var liten. Nei, jeg tror nok det var en annen pingvin. Superpingvin Pengi er et hemmelig våpen. Og det laget som spiller hockey med ham er uovervinnelig. Jeg tror ikke uovervinnelig er riktig ord. Dere, hvorfor er det jeg som må være på lag med Georg? Han kan ikke stå på skøyter engang. Ikke vær redd, Derek. Dere har jo superpingvin på laget dere. Kjenner dere Brannmann Sam? Ingen er så kjekk og stram. Overalt han kommer frem for å få deg sikkert hjem. Ja, alt det han kan. Brannmann Sam er en ordentlig mann. Brannmann Sam, du kan stole på han. Stole på Brannmann Sam. Brannmann Sam. Juli Ponty Pandy. Kom igjen! Kom da! Jeg kan ikke vente. Dette er så spennende. Hallo? Hvor skal altså dere hen da? I dag skal vi være med bestefar. Han sier at vi skal få en magisk og julete jul. Frøken Chen og jeg skal faktisk gjøre noe julete i dag vi også. Vi skal dra og hente Ponty Pandys juletre. Det store flotte juletreet Dolly bestilte har ikke kommet ennå. Kanskje ikke likevel. Nei! Jeg elsker Ponty Pandys juletre! Det er alltid så stort. Hva skal vi gjøre nå da? Ikke vær redd, frøken Chen. Sam skal finne et juletre. Og det skal være det største juletreet Ponty Pandy noen gang har sett. Tusen takk for det, Elvis. Bare hyggelig. Hei dere, det er tre vår. Kom igjen alle sammen. Fort dere, nå kommer juleoverraskelsen. Og det er best jeg skynder meg og prøver å finne det største juletreet Ponty Pandy noen gang har sett. Vi avbryter denne sendingen for å gi dere en oppdatert værmelding. Hei, dere! Hør på dette! En stor snøstorm er på vei mot Ponty Pandy og områdene i nærheten. Det høres ikke bra ut. Jeg skal ringe værstasjonen. Og jeg skal ringe til Sam. Jeg har ringt overalt. Det er ingen som har noen juletrær igjen. Men hele byen er avhengig av oss, Sam. Hva skal vi gjøre nå? Ja, Penny? Sam, det er en kraftig snøstorm på vei rett mot oss. Ja vel. Ring til mor så be ham sjekke at det ikke er noen oppe på fjellet. Jeg er på vei tilbake. Men Sam, hva med treet da? Vi er nødt til å glemme det treet akkurat nå, frøken Chen. Det er en snøstorm på vei. Jeg ville dratt hjem hvis jeg var deg. Den er grei, Penny. Jeg tar med utstyret, så drar jeg opp dit. Det er veldig mye snø her. Ja, skikkelig julete. Men hvor er den magiske julete juleoverraskelsen? Der oppe. Fordi i dag skal vi nemlig dra på en magisk aketur. Ja! Kjenner dere Brannmann Sam? Ingen er så kjekk og stram. Overalt han kommer frem for å få deg sikkert hjem. Ja, alt det han kan. Brannmann Sam er en ordentlig mann. Brannmann Sam, du kan stole på han.
Stole på Brannmann Sam. Brannmann Sam. Bruddet. Lær allting vel, det er lille Ponty Pandy hele veien. Det høres veldig bra ut, Elvis. Hvorfor spiller du plang, plang, plange, plang? Jeg spilte ikke plang, plang, plange, plang. Jeg spilte plang, plang, plange, ching. Å, jeg hørte ikke noe ching. Hørte du et ching, Sam? Jeg vet ikke. Jeg er overrasket over at du kunne høre noe som helst over den dubba, dubba, buff, buffen. Dubba, dubba, buff, buff? Jeg har aldri spilt dubba, dubba, buff, buff i hele mitt liv. Har du vel? Du gjorde det nettopp, ikke sant, Sam? Også den der blam, blam, blibbeti, blam. Min blam, blam, blibbeti, blam er det jeg spiller aller best. Og den er mye bedre enn din dudli, dudli, diddli, di. Elvis, Mikkel, hør her. Dere to skal jo spille konsert i kveld. Nei, det skal vi ikke. Jeg vil ikke spille i et band med noen som ikke liker min dudli, dudli, diddli, di. Og jeg vil ikke spille med noen som ikke liker min blam, blam, blibbeti, blam. Men Mikkel, Elvis, dere kan da ikke. Det kan vi. Fra og med i dag er Elvis og Mikkel-duoen oppløst. Jeg oppløser dette bandet. Å nei, det gjør du ikke. Åh, takk og lov. Jeg gjør det. Elvis, kanskje du skulle snakke med Mikkel angående denne band-greia? Jeg har bestemt meg, Sam. Mikkel er nødt til å fortsette uten meg. Men det kan han ikke. Uten deg vil jo bandet bare være Mikkel som spiller trommer. Det er ikke mitt problem. Og uansett så har jeg en ny hobby nå. Jonglering. Jeg har tenkt å gjøre det under forestillingen i kveld. Jeg har kjøpt denne boka. Den viser nøyaktig hvordan man gjør det. Se. Hei, kappen min med te! Jeg er sikker på at du kan bli venner igjen med Elvis, pappa. Ja, kom igjen, Mikkel. Beklager, Helen. Det er på tide at jeg kommer meg videre og jobber med noen andre. Greit. Hvem er først? Mitt navn er Jon Jones, og jeg er fra Ponty Pandy. Brannmann Sam. Ingen er så kjekk og stram. Overalt han kommer frem for å få deg sikkert hjem. Ja, alt det han kan. Brannmann Sam er en ordentlig mann. Brannmann Sam, du kan stole på ham. Stole på Brannmann Sam. Brannmann Sam. Skatten til Ponty Pandy Peter. Og det var ikke veldig langt unna disse strendene at Ponty Pandy Peters skip, Ponty Pandy Perlen, sank ned til bunnen av havet. Ble det noen gang funnet, onkel Sam? Nei, Jon. Men hva skjedde med Ponty Pandy Peters sin skatt da? Det er det ingen som vet, Georg. Fordi når Ponty Pandy Perlen sank, ble Ponty Pandy Peters skattekart borte. For alltid. Jeg vedder på at jeg kan finne det. Jeg ville vært den beste skattejegeren i verden. Du hadde ikke klart å finne en skatt om den lå rett foran nesa på deg, Georg. Jeg lurer på om noen kommer til å finne den. Bakkekontrollen! Dette er Submaster 2000. Kom inn, vær så snill. Hei, pappa. Hanna, du kan ikke kalle meg pappa når jeg kjører en sånn high-tech ubåt. Vi prøver igjen. Bakkekontrollen. Dette er Submaster 2000. Unnskyld. Kom inn, Submaster 2000. Pappa? Jeg mener Submaster 2000. Hva er den lyden? Hutte, tutte, tu! Det går tom for batteri! Men du husket å lade opp Submaster-batteripakken, ikke sant, pappa? Jeg gjorde det, men så måtte jeg plugge inn den kaffetraktemaskinen. Og mamma brukte krølltanga, og... Jeg tolker det som et nei, pappa. Mayday! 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 Bare vent, pappa!
Jeg skal ringe til brandmann Sam. Jørn Sparks er fanget på bunnen av havet i en ubåt der batteriene har gått tomme. Jørn Sparks er fanget på bunnen av havet i en ubåt der batteriene har gått tomme. Brandalarmet går och snart har vår Sam ryckt ut med fart. Ingenting går Sam förbi, vet vart han ska hugga i. Nu är vår hjälte.